La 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 la. Synes du det var pent? Veldig pent. Lurer på om vi skal ta litt mer tann I. Ja, vi tar litt der. Ja. Synger du anslaget? Ja, fire ganger. Tra la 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 Ja, da ønsker vi altså hjertelig velkommen til trekanten, og til midt I hverdag, og til tredje søndagen I advent. Ja. Det Anita, og det Nils, og den Raimond bakom kameran. I dag har jeg satt meg sånn jakke med litt rødt I, sånn det glittrer I. Det kan jeg se, ja. Ja, det snart jul, vet du. Ja, det vel det. Og du har så pen skjorte på. Ja, denne ikke akkurat direkte ny, men nå jeg veldig pen. Ja, du synes den fin. Ja, flott. Takk for det. Ja. Det, altså, har du fått baka og ordnet deg til jul, du da, liksom? Nei, det har jeg ikke. Nei, det har du ikke gjort, nei. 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 Men jo, jeg har baka kronkaker. Nei, så artig. Nils Ottesen og Anita Eiler og bak kamera. Raimond Lorentzen. Og vi står midt I hverdag og klare for å rapportere store og små hendelser. Til store og små mennesker. Rett inn I stua. Hvis det det du Det ble fine kaker. Det ble overrasket om meg selv, egentlig. Jeg tenker på, hvorfor heter de krom, det fordi at de liksom litt... Det jo kromme, da. Å, slik, ja. Ja. Men du vet jo, hvorfor... Vet du, de prater om at vi skal baka 7 slag, vet du? Ja, det har jeg hørt. Ja, har du tenkt over noe? Nei, det har jeg ikke tenkt over, men han Øystein Sundahl, jo en morsom henne, vet du. Ja. Vi sitter også med tantast for å ha hatt 7 slag til jul. Ja. Nei, men altså, 7 slag, vet du, det jo 7, det jo et liketal, da. Og det det, ja. Ja, så, og så det et religiøst tal av. Det? Ja, så egentlig så det at det som litt sånn artig, det at folk tror at alt så originalt norsk. Men det nesten ingenting som originalt norsk. Nei, det det ikke. Nei. Nei, og til og med det 7 slaget, alle altså kaken som vi prater om, det faktisk mange av dem som har opprinnelse fra et annet land. Ja, og for eksempel, og til og med julesanger våre. Julesanger kommer fra et annet. Ja, de ikke norske, de vet du. Nei, det ikke. Sånn som berlinekranse for eksempel, det kommer jo fra en baker I Berlin. Gjerne. Ja. Og mange av de arre kaker, og nå skal høre noe interessant. Ja. De kakene som bakt med et jern, eller et jern. Oh, ja, slik, ja. De ofte har et sånn religiøs betydning, til med mønstre I jernet har en eller annen symbolikk. Og det for religiøs det noe? Det katolsk. Katolsk, ja. Det katolsk, for oblata som man eter sånn I katolisismen. Jaha. Den liksom laget med sånt jern, og det de arre kakene. Ja, så det, derifra kommer det, skjønner du. Ja, men du ser jo, når du tenker over det, for eksempel der kronkaka som du hadde gjort, sa du. Ja. Når den klemteflat, ja. Da ligner det litt på sånn oblat som du får I kjerka. Ja, ja, ja. Ja, det kommer ifra det, vet du. Kommer derifra. Og så har du julegløggen, for eksempel. Ja, julegløggen, ja. Julegløggen, ja. Det kommer vel litt fra tysk, som heter... Glühwein, og så kommer det noe fra noe engelsk som heter noe med wine, og så har det fra fransk som heter vin chaud. Og den, jeg sikker om du utvarer det riktig, men du bare gjetter det til. Ja, det greit. Og så blander de dette I en mix, og da brukte de rødvin, ja. Og så blander de opp I enten cognac eller armagnac, ja. Og så armagnac, ja. Og så tente de på dette her, skjønner, blander det da. Tente på det? Tente på det. Så drøste de sukker opp, så det smelte. Nemmen. Og så drakk de det. Ja. Og så for å vise, men dette var jo bare for de rike, ikke sant? Ja, det skjønner jeg jo. For dette ble innført I Norge, og da var det de rike som gjorde dette. Ja, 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 ja. Og så, og oppi den der gløggen, som det hette til gløgg da, Nei. Da hadde de alle mulige krydder for å vise hvor rike de var. Det liksom bare strøvde ut med alt det finnes som var. Ja, stjerneanis og kardemom, og det var mandler, og det var rosiner, ja. Og det var alt mulig slik for å lage en god smak. Ja. Men ordentlig gløgg skal drekkes enten med cognac eller med armagnac. Ja, det jeg helt enig I. Og så kan det drekkes mye til han. Drekkes mye til han, ja. Og til og med fra helt til gløggen kan den helt vise helt tilbake til 400 etter Kristus. Jaså det. Og da mente de at denne formen for drekke, den var helsebringende. Ja, det da, ikke tvil om det da. Så den kalte for hippokras, ja. Etter hippokrates. Jeg synes det så. Jeg googler igjen nå, skjønner du. Det bare en ting jeg vet om baking og lek, og det tenkte jeg skulle si da, men jeg vet ikke helt sikkert om det stemmer, men ja. Det noe som heter Lübeck marsipan, har du hørt om det? Ja, det har jeg hørt om. Ja,
Den har jeg lært en stand, en gang I verden, at det ble oppfunnet på den måten at byen, var Lübeck, hva heter det for noe, var de kom ikke ut derifra, de som bodde der, var beleiret, som det heter. Ja vel. Ja, og det eneste som hadde det var mandler og vatten. Og ser du det? Ja, og litt rann sukker da. Og så måtte de lage noe for å overleve da. Ja, så måtte de lage noe for å overleve, da kokte de opp til det ble marsipan. Og der av Lübeck marsipan. Du, kan det rett hende, det sant? Ja, det tror jeg på. Ja, det tror jeg. Nei. Det mer kaker du har å prate om her? Nei, jeg tror ikke det. Nei. Synes det var lite? Nei, ja, det mer enn lykt. Jeg har vært gjennom alle 7 slagene. Berlinerkranser. Men du, alle 7 slagene, vet du hva de slagene er? Nei. Det krumkaker. Ja. Goro. Ja. Serinakaker. Berlinerkranser. Pepperkaker. Smultringer. Hva tror du det siste blir da? Det... Fattigmann. Ja, Det blir alle etter jul uansett. Ja, men egentlig så det 57 forskjellige kakeslag som de sier julekaker, altså. Akkurat. Og så prater de om de 7 slagene. Og så har du engelsk med at det var sånne puddinger, vet du, noen Christmas pudding. Yes, ja, yes. Ja. Ja, nei, men da tenkte jeg at jeg skulle lese en liten sak jeg velste av. Jeg har trøkt det opp etter slik et idiatrøk, men jeg har skrivet det. Slik et julehefte, og det er det altså om at han til Magnil, da. Hva du skal lese om i dag, da? I dag, nå har de vært i Sverige og handlet rundt. Arne. Julehandel i Sverige, det en tradisjon fra Tante Magnil, og en nødvendighet, sier jeg selv. Hun måtte søte bror og kjøpe rævbeinspeil, som hun tror ribba heter på svensk. Hun og onkel Johan og nabokjæringen Margit heter hun, drar over grensen et stort antall ganger før hør eneste jul, og handler noe helt forferdelig fælt. Tett oppunder jul i fjor så fikk jeg beskjed om, for det en fortalte tante, om at jeg skulle kjøre dem til Charlottenberg på handletur, og ville til at en onkel Johan skulle kjøre. Hun var redd at han i julestria skulle glemme at det var høyre kjøring i Sverige, og det blir så trångt på venstre sida, sa han. Vi drog av sted tidlig en morgen, og tante, nabokjæringen, onkel Johan og jeg som sjåfør. Og tante Magnil forklarte meg på hele turen dit hvordan jeg skulle kjøre, og fortalte litt om svensk historie, en god del om det svenske kongehuset, hvor stor betydning unionsoppløsningen hadde hatt, og hun sang noen strofer ifra Svenning Vars. Da vi kom frem til kjøpesenteret i Charlottenberg, så spratt fru Blom, at tante Magnil ut til bilen og inn i kjøpesenteret som et stort dyr i full trav. Hun fant en handlevogn som var på størrelse med en campingvogn, og kastet nesten alt hun gikk forbi opp i vogna. Vi må se etter da vi kommer til kassa om det kanskje ligger en annen kunde opp i vogna, for tante tar med seg alt hun ser, sa onkel Johan. Nabokjæringa plukket full ei handlekør i Hohau, så jeg begynte å tenke på tollstasjonen som vi dessverre må forbi for å komme hjem alt igjen. Da tante om sider var ferdig med å kaste varer opp i vogna, så kunne onkel Johan fortelle at det burde vært boggy på handlevogna, for da kunne tante ha lastet til mye mer, sa han. Da bar det inn på systembolaget, og det så med en gang ut som sprit, og vinkvotene var økt ganske kraftig, men det var de jo ikke. Da vi kom ut i bilen, så prøvde jeg å si til tante at vi kanskje hadde med kanskje litt for mye. At vi, både den at ene og det andre, at, men det ville jeg ikke høre på. Konsentrer deg med kjøringen, du så skal jeg ordne resten, sa han. Jeg visste jo at tante var tidligere, ved tidligere grensepasseringen, hadde spilt religiøse sanger, da lapplisa på kasset i bil for liksom å antyde overfor tollere at hun sterkt troende, og derfor selvsagt ikke kunne tenke seg å smugle. Da vi kom frem mot grensen så fikk jeg se en toller, som så absolutt så ut til å ha plukket ut den røde, gamle Astran som jeg satt bak ratt i, til en nærmere kontroll. Vi ble vinket inn og at tante hoppet ut bilen nesten før jeg fikk stoppen. Hun gikk imot tolleren som en leopardtanks på høyt turtal, og jeg så at det sto i panna på tolleren skrive inn tydelig «Nu dør jeg!». Og tante forklarte tolleren om toller og syndere, og gjorde det helt klart for den stakkars gubben, at det var mye penere i Norge enn i Sverige, og at løken på Magnor hadde holdt liv i mange svensker med billig margarin gjennom mange år, og at han måtte være klar over at EØS-avtalen var på nordmenn sin side i grensespørsmålet. Og forklarte han at det snart var jul, og stemte i med noen toner av deilige jorden, til og med, og nærmest skrek til kæren at jorda hadde vært enda deiligere hvis det ikke hadde vært for alle tollere. Den stakkars tolleren nærmest rømte inn på tollstasjonen igjen, etter at han hadde vinket oss forbi. Det hører med til historien at tolleren var sykemeldt i 3 måneder etter hendelsen, og han går visst fortsatt ennå på beroligende midler. Og tante satte seg inn i bilen igjen og kommanderte kjør for svarte. Så drakk vi kaffe på Slobrapp-turen hjemme alt.
På neste tur var det ingen toller å se, naturligvis. Slik skal den gjøre. Ja. Åh, hun er fin da nå. Tante er fin. Ja. Da skal vi eller rett og slett trea i dag da. Men ja. Da må vi jo tenne på de to are fista da, vet du. Ja. Se om vi greier å få til det da. Og hva er det vi skal tenne lys for i dag da, Nils? Nei, det vet jeg ikke, men... Skal vi tenne for hver da? Ja, det har vi gjort noe med da, men vi får... Fortsett. Det er for hver da, og... Ukraina og alle som lider, og det er ganske mange rundt omkring. Ja, det er det. Ja. Jeg tenner for egentlig alle som bør ha hatt en god jul, da, som forhåpentligvis får det, men jeg er ikke sikker på. Det kan vi gjøre. Nå skal vi se her. Så tenner vi tre lys i dag. Tre lys er for lengsel, håp og glede. De står og skinner for seg selv, og oss som er til stede. Så tenner vi tre lys i kveld. For lengsel, håp og glede. Fantastisk. Ja. Så sier vi takk for oss, og så ses vi snart igjen. Ha det bra. Ha det.